så noe den dagen. Noe jeg aldri vil glemme. Høy, over 4 meter, med sylskarpe klør, et ansikt fullt av arr og et livløst øye. Men jeg trakk sverdet og... Jafs! Den beit beina hans tvers av. Å, det er jo yndlingsdelen min. I henhold til våre lover må hver høvdings førstefødte bevise sitt mannsbot. I et land med tradisjoner. Merida, stopp! En pike holder seg til elegante sysler. Ah. Vil en helt reise seg? Jeg presenterer min eneste sønn. Han slo ut en hel armada, egenhendig. Han er... Med en hånd styrte han skipet. Oi. Fra Disney, Pixar. Jeg vil ha frihet. Et enkelt ønske. Men er du villig til å betale det friheten koster? Kan forandre et kongerike. Forsiktig med hva du ønsker deg, ville moren min sagt. Hva er det verste som kan skje? Slutt å slåss, da! Vis ditt verdighet! Nyt synet! Hvis du fikk sjansen til å endre din skjebne, ville du gjort det? Disney Pixar.